Vi skal besøke spennende krigsminner fra 2. verdenskrig I Fyllingsdalen. Allierte angrep på Bergen skjedde gjennom at flyene kom gjennom Fyllingsdalen. Derfor hadde tyskerne et stort lyskasteranlegg på det vi kaller for lyskasterhaugen. Og vi skal vise deg hvordan du kommer deg opp på anlegget. Ved den første rundkjøringen når du kommer ut av tunnelen, følger du den markerte hvite stripen som vist på videoen. Her ser vi bedriften med økonomen. Vi passerer den. Og vi kommer til et skilt hvor det står Damsgårdfjellet. Her skal vi opp. Her går vi opp trappene mellom den gamle alléen. Vi passerer et bevaringsverdig hus og tar opp bakken mot Nornesdalen. Vi følger skiltet videre mot Damsgårdsfjellet. Det rart å tenke på at her gikk tyske soldater for ca. 75 år siden I fullt stridsutstyr. Rundt svingen foran finner vi en lekeplass. Like overfor lekeplassen går stien til lyskasterhaugen inn til venstre. Stien kan være vanskelig å finne. Her har kommunen en oppgave å få ryddet stien og satt opp nødvendige skilt til dette enestående krigsminnet. Her vi virkelig på gjengrodde stier. Det lett å gå på veien oppover mot anlegget, og man får med seg en fantastisk utsikt. Her restene av mannskapsforlegningen. Anlegget ble bygget I 1942. Det ble bommet av engelske fly 29. oktober 1944, men bygget opp igjen. Det bodde 10-12 soldater I denne forlegningen. Vi går videre opp mot anlegget hvor lyskasteren sto. Det herlig å komme opp på anlegget og nyte utsikten og en god morgen. Anlegget var drevet av et bensinaggregat. De allierte flyangrepene kom stort sett om natten. Når bensinaggregatet ble startet opp, ga det fra seg en kraftig støy, og folk I Fyllingsdal skjønte da at det var flyangrep. Det fantastisk utsikt fra lyskasterhaugen. Ta med familien, få en lett og fin tur, og opplev et interessant krigsminne.